var intet øje endnu har set. Jesus i himlen har oss beredt, bolig og skjønne ventende står. Snart vi med jubel inntar den med få. Herlige morgen, når han her, da opp i skyer hjemmande bær. Striden er over, vi hviler i få. Når vi til himmelen lykkelige går. Savnet opphører, når vi får se hvem som gikk foran, og vi er med. Hvilken forvandling, og hvilken dag, når vi mot skyer løftes i lag. Herlige morgen, når han her, da opp i skyer hjemmande bær. Striden er over, hviler i få. Når vi til himmelen lykkelige går. Dagen skal komme, mørket skal fly. Natten skal vike, våren skal gry. Smerter og tårer, sorger og lød. Han har beseiret alt i sin død. Herlige morgen, når han her, da opp i skyer hjemmande bær. Striden er over, hviler vi få. Når vi til himmelen lykkelige himmelen, hvilket herlig sted. Syng med himmelen, hvilken herlighet. Åh, er det gitt meg lyst å komme dit. Himmelen er det gitt, himmelen er det gitt. Tenk at det er virkelig gitt. Om det var virkelighet, at der var en bolig så herlig, et sted bak himmelens svell. I undring jeg tenkte, kan jeg nå en glede skal gå inn. Jeg fikk i ånden skue inn i himmelen, som funklet imot meg med sitt skinn. Nå ser jeg himmelen, hvilket herlig sted. Himmelen full av herlighet. Åh, oh,
når sorgens mørke skyer himlen gjemmer. Det er vel noe vi iblant opplever, noen hver av oss, at det er mørke skyer som kan gjemme himlen. Vi ser ikke sola lenger. Vi skal synge denne sangen, hvor koret er en bønn. La meg få se ditt ansikt, kjære Jesus. Når sorgens mørke skyer himlen gjemmer, vil vi tro et svar på håpets himmelige rull. Da minn meg om at du meg aldri glemmer, at du er lys i mørkes natt, min Gud. La meg få se ditt ansikt, kjære Jesus. Ja, se deg glad på all din herlighet. Du har jo sagt at du vil bære hylda, når trekk jeg segna i din somhet. I vegen vei til kraft og seg deg fører, og derfra nederland jeg ofte har. Mitt eget jeg kan stenge alle dører og hindre at min bønn fra himmelen svar. La meg få se ditt ansikt, kjære Jesus. Ja, se meg glad på all din herlighet. Du har jo sagt at du vil bære bilda, når trekk jeg seiler i din ensomhet. Ransak meg, Herre, se då om mitt hjärte. Än å ha rom för världens rikdom här. Bryt alle bånd, om än de bringer smärta. Ge av din kraft och fyll mer och mer. Ditt ansikt, kjære Jesus. Ja, se meg glad og all din herlighet. Du har jo sagt at du vil være hylda, når trekk jeg seiler i din ensomhet. Nå skjønner vi på kor alle sammen. La meg få se ditt ansikt, kjære Jesus. Ja, se meg glad på all din herlighet. Du har jo sagt at du vil bære bilda, når trekk jeg seiler i min ensomhet. Nå skal vi få Leif til å ta oss med i noen kor før han synger en solosang og taler først her i kveld. Men noen kor tar du oss med i alle sammen. Ja, nå har dere jo sunget det koret som Arne sa her. Det er Leifs kor. Og jeg må si, jeg blir mer og mer begeistret for det koret. At han er med. Han er med. Når det synes som alt går imot, så er han allikevel med. Han har lovt å være med hele veien. Vi synger i en sang, hele veien har han lovet være med.
Og vi synger om hans store kjærlighet. Intet ondt, jeg frykter her, synger vi. Det hadde kanskje vært litt mer ærlig å si, intet ondt, jeg behøver å frykte her. For vi frykter mange ganger. Men egentlig, vi behøver ikke. Han har sagt, frykt ikke, stol på Gud og stol på meg. For i min fars hus er det mange rom, og hvis det ikke var sånn, så hadde jeg ikke sagt det. Men stol på Gud, det er det der ligger i. Tro på Gud, det å stole på Gud, stol på Gud og stol på meg. Han er med, han har lovt å være med. Tror du kan stå ved sine løfter? Jeg har sagt det mange ganger. Se for deg når Paulus og Silas havner i fengsel. De skulle ut og evangelisere. Jeg er bombesikker på at Silas, han så frem til den turen. Han regnte med, det er vekkelse fra første plassen vi kommer. Rett i fengsel. Og tror du Silas sa til sin gode venn og forbilde, Paulus, tror du han sa til han? Nå må vi jo være falt ut av ledelsen. Vi har gjort galt. Hva er det for noe som er galt? Nei, nei, sier Paulus. Vi setter i gang å synge nå. I det innerste fangerom, hva skal vi synge for noe? Noe fra klagesangen? Nei, nei, vi setter i gang med lovsang, sier Paulus. Og jeg har sagt mange ganger, jeg tror ikke at denne her var skreven da, men hadde han vært skreven, så hadde Paulus helt sikkert stemt i. Han er med, hvilken trøst. Han er med, for han har oss gjenløst. Halleluja, han har lovet å være med sine til slutt. Han er med hele livet. Vi kan da en gang til. For han er med, hvilken trøst. Han er med, for han har. Skjønn som solen frembryter ved morgenens gry, stråler frem Jesu herlighet dag. Lyd på ny, han har seiret i kraft av sitt fullbrakte verk. Han er med, vær trygg og sterk. For han er med, han er med. For han har oss gjennom. Halleluja, han har lovet å være med sine til slutt. Han er med hele livet ut. Frykta ei, kjære sjel, men se oppad til ham som har sagt, jeg er med for oss selv. Mine lam, intet rivende dyr på den vei skal forgå. Den er lagt for Herrens små. Ja, han er med, hvilken trøst. Han er med, for han har oss gjennom. Halleluja, han har lovet å være. Han er med hele livet. Jeg tror det var Ludvig Carlsen som sa det. Han pratet om når Paulus og Silas var kommet i fengsel, og de begynte der å synge lovsanger. Så sa han, og så begynte Gud å trempe takten til, og da sprang alle dørene opp i fengselet. Ja. Jeg tror i alle fall at da han fikk en ordentlig opplevelse der, Silas, så han så, det er aldri så svart at ikke det er en vei ut av det. Og hvordan skulle de ha fått vitne for den fangevokteren, hvis ikke de hadde favnet i fengsel? Har du tenkt noen gang på det? Vi er så forte til å be, nå må vi be om at ikke de kommer på sykehus. Ja, men det eneste muligheten Herren har å komme inn og tale på et sykehus, for sykepleiere har ikke lov til å vitne, leger har ikke lov. Jeg har på å si, ja, det er ingen av de ansatte som har lov, men det er en gruppe som ikke de kan stoppe. Det er hvis du kommer inn som pasient. Takk
Gud, spør meg en gang når du skal på sykehus, hva det nå du vil, Gud? For han min. Han min. Hvilken tøst. Han min. Han har lovet å være med. Nå til slutt, han med hele landet. For han går ved min side, han leder gang. Han blir ikke trett, han som herlige land, tross bølgene skyhøye går. Om frelseren sover i båten iblant, han går i båten om bord. For han går ved min side, han leder en gang. Han blir ikke trett, han som jeg. Han vokter med livsdagen. Han styrer på meg utgangen. Han har meg utgått. Jeg er hos min Gud. Han går ved min side, han leder min gang. Han blir ikke trett, han som jeg. Nådig, han vokter med livsdagen lang. Der er et kor som vi av og til synger. Og jeg husker en gang vi hadde et møte oppe på et bedehus forbi Kristiansand. På talerstolen fremme, der var det et kors. Og så gjorde jeg noe som jeg har gjort et par ganger når det har vært sånn familiemøter. Jeg har sagt, nå skal jeg hypnotisere. Jeg har i grunnen kopiert det etter en som heter Konrad Landro. Han sa det på et sånt familiemøte, at jeg skal gjøre noe som jeg har undersøkt med politiet. Det er fullt lovlig. Jeg har ikke fått noe protester mot det. Jeg skal hypnotisere. Og så sa han det. Nå skal jeg telle til tre, så må alle lukke øynene. Og når jeg sier du kan åpne de, så kan du se. Da er jeg forsvunnet. Jeg er fullstendig vekk. Og det gjorde jo selvfølgelig forsamlingen, og Konrad, han sto der med mikrofonen, og så bare dukket han ned bak talerstolen. Og så sa han, når teller til tre igjen, så kan dere åpne øynene. Og så åpnet de øynene, og da sto han fremme. Men poenget var det. Når dere prøvde å se meg, sa han, hva så dere da? Når dere prøvde å få øye på meg, så dere ikke meg. Men dere så bare et kors. Og da kom jeg på dette koret, og så sang jeg det koret, og så kom jeg til å si til et av barnebarnene mine, som var ganske liten da, skjønte du det? Ja, vi skjønte det, sa han. Du sto jo skjult, bare korset. Og det er det som er hele poenget. I skyggen av det kors, der vil jeg stå. Der er balsam for min sjel og kor.
der det er plass for en og hver. Så kom til Golgata med hjertets begjær. Ja, i skyggen av det kors, der vil jeg stå. Der er balsam for min sjel og hår. Mange tusen år står der, men det er plass for en og hver. Så kom til Golgata med hjertes begjær. Ja, det var en som kom og spurte her. Jeg håper at du kommer til å synge den sangen som du har sunget en del i den senere tid. Ja, hva er det for en? Ja, det er det da Jesus hang på korset. Da så han meg. Da tenkte han på meg. Har du sett det? At da Jesus hang på korset, hvordan holdt han ut? Jo, for han hadde du og meg i tankene. Han hadde du og meg i tankene. Jeg er ei noe i meg selv, den sak for meg er klar. Jeg feiler kan og snubler her, på alt jeg har ei svar. Men ennå er jeg elsket, den visshet eier jeg. For da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. For han så meg, og han elsket meg. Han visst glans og skjønnhet stråler ved en himmelens stjerne her. Så uverdig til hans nåde. Men da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. Det var en noen vanlig mann som tornekronen bar. Da blodet fra hans pannerant var blikket mildt og klart. Tenk, jeg var i hans hjerte da han gikk den tunge vei. Og da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. For han så elsket meg. Han visst glans og skjønnhet stråler med en himmelens stjerne her. Så uverdig til hans nåde. Men da Jesus hang på korset, da han tenkte aldri på seg selv, skjønt lidelsen var stor. Han hørte mengdens spott og hån, de hatefulle ord. Han kunne jo ha steget ned, han kunne ha sagt nei. Men da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. For han så meg, og han elsket meg. Han visst glans og skjønnhet stråler med en himmelens stjerne her. Så til hans nåde.
Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. Jeg tror det var et år i fjor, vi hadde vært her, eller var det for to år siden, jeg hadde sunget denne sangen, og så var vi på vei bortover til Lista, og så ringte telefonen, og i andre enden så var det en som spurte meg i gang, er det Egil Solheim jeg snakker med? Så sa jeg, nei, det er det ikke, og jeg tror du vil ha store problemer med å få tag i han. Og omforladelse. Jeg mener Leif. Så sa jeg, ja, det er det. Så sa han, du, jeg ble frelst nå om lørdag. Jeg fant frem på nett, og der var det en sang som du sang. Da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. Der var det en det traff. Tenk om det kunne være en eller annen som dette traff. Da Jesus hang der på korset, da tenkte han på deg. Jeg skal synge det siste verset om igjen, og så skal jeg snu ikke på meg, men på deg, den enkelte. Og jeg ønsker så at du måtte ta det til deg og få se personlig det er det dette gjelder. Han tenkte aldri på seg selv, skjønt lidelsen var stor. Han hørte mengdens spott og hån, de hatefulle. Han kunne jo ha steget ned, han kunne ha sagt nei. Men da Jesus hang på korset, da tenkte han på deg. For han så deg, og han elsket deg. Han viste glans og skjønnhet stråler mer enn himmelens stjerne her, så uverdig. Til hans nåde, men da Jesus hang, da tenkte han på deg. Ja, da Jesus.